Kross eller ongan kross. Ja. Hvor snakkar vi om krossen? Det er at okkara frelsar var neldur av krossen. Han neldur en kross. Og hva er krossen tekin om? Han er tekin om til at øyn ble bannavur. Men ein rattvus og syndafruer ble bannavur, gjør det til banning altså. Og gjør det til synd okkara vegna. Ja. Galaterbrevet. 3:13. Kristus hevur endurkjøpt okkum fra banninglevarinnar, verande gjørdur ein banning fyrir okkum. Til å skriva stendur, bannaver er kvørt han som har træi hongur. Han blir hongtur av et træ, då svart træi er her. Han blir hongtur av en slukan kross. Og då svart han her framan av førsk King James. Hatta er lika lengt som hatta, er lika lengt som hatta, og hette er minst dobbelt så lengt. Her er det ganske dobbelt så lengt, pluss er sinter. Det er nok så lengt. Det myndar formen av en mann. Det stendig skriver 5. Mosebok, Herren god sier, Herren god feir sier, bannaver er kvørt han som har træ i hongur. Og Jesus ut i Getsemane, da så han en kærlig, men han så et byggar som han skulle drekka, og han kom ut deg engest. Han visste til at han skulle drekka refsingsina til gode iver alt. Han skulle gjerast til syndabok. Det var en lærer i Moseboken, at han hadde en syndabok under Moses. Der eldste av Israel skulle legge sine hender av syndaboken, og det var en iverføring av deres synd. Nå ble han syndaboken syndyr. Og så skulle han løyast ut i øyemarsene og dodge her. At det var en bøylatlig mynd om det, at øyn skulle teka syndene til folkene. Og øyna from året offravder et lydalest lamp, og alt er noen, og sottar gjerar det noen. Sottar gjerar det noen, the day of atonement, i King James. Og det skulle dekka folksens synder i 8 år. Men Hebreerbrevet lærer okkur til at Jesus ble gjørdur til Guds offerlamp. Han kom og offra ikkje blåi av bukkun og gøytun og kolvun, men sutt egna blå, øyna for allar, og vann okkun av i løsjen. Tøy krosseren den sentrale båskaperen og i sannun kristendaume. Og da vi sier kristendaume, så det her det autoritære staurkirke, hardkirkelige hanker vi. Vi kunne godt si kristen trunne. Kristne trunne. Det damer jeg bedre. Det sanne kristendommen har alltid funnest utanfor de katolske kyrkjene. Jeg bare ikke slett ikke katolske kyrkjene opp. Jeg vil øver ikke. Altså slett ikke. Jeg har jo fløyta av det om paven og alle kardinalene, kardinalene, ja, og biskopene var samlet i Vatikanen og onker araber i Bombaider. Puff! Alle deir. Og 300 hakst standade menn og i katolske kyrkjene. Ja, jeg tar tog på. Det er finnastle. Jeg har slagt ut petti ut det. Så var Guds tog med kommende døme henne, hatt han lort det her. Det er den falska kyrkjan. Hon er den falska kyrkjan, som i 1600 år har li og være gram etter tomme sann og tryggvande. Det er sann og tryggvande. Sagt du, da jeg sier at her, så er det ikke til at jeg heter nekran. Men jeg vet at oppenberingen og at han sier til at han der kommer å komme, Gud kommer å døme henne. Og ta kommer å være funnet i en blå i at han høyla og av profeten og av ødlån som er vært vien av hjørnet. Det kan alt spåres til henne. Hon er en mordare borst. Hon er en droppsmaskina.
katolska kyrkjan. Hon er droppsmaskina. Det er en. Fyrra Korint 2. Og brøver, ta jeg kom til tykkara, kom ikkje vi avbærløyke av talo, eller av visdømme, kun gjerande tykkum Guds vittnesbord. Tøy at rådde av, ikkje at vita nekka ting tykkara mittlun, utan Jesus Krist og han krossfestan. Utan Jesus Krist og han krossfest har vi seg året hans krossfesting, året hans deia, kvoi han måtte dodge her, og hva en tøytning til hever fyrir okkun. Fenga vi ikke til, så kan alt gjøre det samme. Så har vi slett ikke fenga nekka i kristendommen. Ok, vi kunne lære onkur gau ting fra Jesus Kristi fjallapratiko, eller vi skulle gjøre mot i øren som vi yngste at hei gjør det mot i okkun, sånn nekka. Det er alt funnet og godt. Men fengar vi ikke krossens båskap, så kan krossmerker være krossmerker. Vi kan ha krossmerker alla stedene. Og det har du i katolskun kyrkjun, i katolskun London. Atlas krossar alla stedene. Kross. Krossar heng dingle her, krossar heng for en taxabille. Kross. Og de krossar seg. Det er ikke mer kristen for tog. Her det ikke fæta hvor Jesus Kristus døg av krossen og i andan, hjertan, så kunne de eta rundt av vafler og gurgla kjattar av 12,5% Matteus og signa seg og heva krossar alla stedene. Det er kristna lykkevel. Du er ikke kristin før du er endrefattur og frelstur. Tar du kristin? Og jeg var tjatikken i veikleika og i øtta og i miklare bivan. Og mun tala og mun prætikan var ikkje vi tøland i åren av visdom mans, men i sannvising. Sannvising til demonstrering, sannvising av andan og av kraft. Han er Guds and og han er Guds kraft. Jeg tykker at trygg skulle ikkje standa i manna visdom, men i Guds kraft. Ja. Og i kapittel 8. Kapittel 8, ja. Fra vers 16. Tøy at Kristus sendte meg ikke at døypa. Ikke at døypa, men at prætika gledebåskapen. Ikke vi åra visdomme, at ikke Kristi krossur skulle være gjørdur av angare virkene. Hvis det bare var åra av snilde og visdommer og haflagt nekka. Nå, det skulle være reelt. Einfalt så at øyne for kan fæta det. Kristus døye fyrir te og fyrir me av krossen. Han tøg tøyna synd og moina. Han ble gjørd til syndabok. Neldre og en kross. Han ble gjørd til banning. Det må jeg også lese. Sånn 5. Sånn Korint 5. 21. Fra 20. Nå er vi ta ombåsmenn fyrir Krist, som God bønna i tikkun vi okkun. Vi bia tikkun i steg i Kristi steg, vere endursjøvna til Guds. Vere nu endursjøvna til Guds. Lete tikkun søvna til Guds. Hvordan? Vi er tryggva av Jesus Kristi fullgjørda versk av krossen. Men han hekka krossen, så var det sista som han sier her, til fullgjørst. Fullgjørst. Her leggs han ikke træt, her tekst han ikke fra. Og den båskapen skal gjøre. Så løs at hin krossfesti og oppristne
ritaur, ristur, tær og hjärsta, til å si åre det som han gjørte. Ikke et merke trust av ende, så der. Ikke en god krosser her, og så vet du ikke hva det merker. Ikke krosser av hver en fjalle, og så legger du ikke ut her. Jeg gjerne vilja til at føringar elskar av krossens merke. Jeg elsker krossens merke. Så det her oppi her. Og da jeg gjør det permene her, hva skulle det være av her? Krosseren. Og så var det, ja, blavur, eller reier, nei, enda bare blavur, for næstle, blavur. Blått kongligt. Blått tavaskande til røyna himmelen. Blått østene Israel, til blått og kvitt. Ikke med Israel, stande vi Israel 100, eller faktisk 1000%, det varst vel. Og hva skulle så stande det her? Jo, heilige Bibelen. Og neivare og chatten av tog gledebåskaperen. Og det hva er gledebåskaperen? Til året krossen. Jeg kommer til å lese 17:5-21. Til at han hever gjørst han at vera synd fyrir okkon. Hver og gjørst kvønn? God fægir hever gjørst god son. God fægir gjør Krist til å være synd fyrir okkon. Han ble gjort til synd okkara vegna vi øren åren, men det er ikke åren som stand her. Det er han hever gjørst han at vera. Så han vær synd. Men han ble gjort til å være. Det var ikke noe som han var, det ble lagt i råen. Ta Jesus skulle bli døpt, så sier Johannes, døybaren, så i Guds lampe som teker borster, synd heimsins. Så i Guds lampe, hvor er lampe? Jo, fra Gamla testamentet. Det var offret av et lamp, og det var synd offeret, fire falksins synder. Annakvart dårs to fyrir tunna synder, og til høyren evige sval hun fyrir ångstane. Hun fyrir annakvart opp til Guds etla og i helvete. Ja. Og nå Jesus kommet som Guds lamp, og han deg fyrir heimsins synder. Heimsins synder, òsne tøynar. Men til vi tryggva tøy og takka møte tøy at det vil tøyt. Annars fælt at her for bøygav. Til at han vil gjørst han at vera synd fyrir okkon. Fyrir okkon, det og stein fyrir okkon, okkara vegna. Fyrir, så ikke nekka fyrir til, så får to avgåan og jeg skuldnaren. Jeg ber i alt arbeid. Kristus ber alt arbeid. Han har gjort han å være synd fyrir okkon som kjente ånka synd. Jesus kjente ånka synd. Det var ikke synd ui noen. Fyrir jeg vet måtte være gjørter, rattvise Guds, ui hånden. Ui hånden, du ui hånden, til å tryggva han, til å fjalla di ui hånden, til å gjøre han til alt ut allit, Jesus Kristus. Så du gjørter til Guds rattvise ui hånden. Hans rattvise vil tilskriva til her. Tilskriva. Til at hos Romerbrev rett enn egvom, kapitel 5 og 6 og her loj. Så det også første Johannesbrev. Første Johannesbrev, kapitel 2. Luttle bøten møyne, altså at Johannes som skriver til andre tryggvande ung, han kallar det som bøten, det til at han er ivetømmen i andan og i herran. Han har ganske gitt deg vi prætikane av gledebåskapen. Du sier han så. Hese ting skriver jeg tikkun at hit sinte ikkje, for det skulle sinta. Og nekkar med vår sinte, da heva vi en sækførare til fægirnun. Jesus Kristin rattvusa, han min sækførare. Han verger munna søk hvis jeg trykker av han. Hvis jeg trykker av han, så har han fullgjørt av versk. Og så stender vi gjøre. Og han fire bøtingen, at gjøre baud fyrir, du hva skal ta Det er ikke bare betala fyrir, men gjøre baud til å betala, men rettat opp at det, grøva at det gjør det som det ikke var hent. Tog det møyr. Fire bøtingen en tøying av propitiation.
til nekka som kommer i stein fyrir. Til mer enn bara borgan, mer enn bara gjalding, til nekka som du fast av nøye, til nytt liv og nytt støva. Han fyrirbøtingen fyrir okkara synder. Og ikkje fyrir okkara øynans, men øysene fyrir syndenar til öllum heimenum. Han bær alle heimsins synd. Og det møvelig til øynene og kvarjen som høyrer og tror, få avgåen av det. Men videre sendte ut av prætika krossens bådskap. Videre sendte ut av prætika om krossen. Vi har ikke sendt ut av prætika om Jesus. Vi har sendt ut av prætika Jesus Krist. Vi har sendt ut av prætika glede bådskapen. Og til og i tjattnene krossar versk Kristus. Krossar versk. Så er det en krosser i seg sjálvun. Han er banningar anpå. Han er tøyningar anpå. Det er ikke vekkert ved en krosser. Til deg og punsla og den rævligaste degen tar hinko her og utvitt for det. Jesus er 6 timer. Han døg fyrr enn vanligt. Og det heldur man til at han har haft hjertasorg, trea og hjerta har vært brostet sånn, av berare engist. Tøy rånsmævren stakk, hermævren, romversk hermævren stakk spjauti under suja hans her, tar rann vatten og blå ut, og det var tekjen, ikke bare sintur, men vatten, og negg blå. Vi tog ganske stinga i sujina av en degen person, han kan komme sindra blå ut. Men så er det bare til blå som i budgenum. Men stinket og det bare fossar ut og litra vis, så hjertet brostet. Så er det Jesu hjertet brast, årsak av til pressen han hei av seg. Og av krossen sier han, Fægir, god mun, hvor er du ferdig framar, hvor er du ivgivende? Fægir måtte venda seg fra noen her, tog at Jesus måtte genga under okkara straff, okkara skuld. Og det hendte alt av krossen. Det ble fullgjørst av krossen, hans lojing. Så døg han, og hans ande og sval døg jo ikke. Han løg deian og likamne, sier 4 Petrus brev, 3 og 8. Han løg deian og likamne. Og så stender i neste verset, vi kvarjon til å si at vi andanen, føran og prætikar for anden som var i varvarsle, i fangsle. Tøym som døg under syndafla og Noa, og i Gamla testamentet. Prætikar for tøymen. Og vi vet at han kom opp at han liklar deians og helvetes. Stender i åpenberingen i 8. Han sikra i Satan. Han ble ikke punter av Satan. Han ble ikke kåla opp. Han brentes ikke ned i helvete. Han får ned til helvetes og sikra i. Og vittnar fri anden. Det er det eneste som Bibelen sier om at hva han gjør men han var i helvete. Men helvete og i Gamla testamentet, og inntil Jesus Kristi deia, var 2 kømur, paradis og helvete, og så var en djekk ved middelen. Jesus tog teg vi, ta han røys opp, som var gøymt i paradis. Du teg kunne ikke fra til himmels, det var ikke fullgjørt, det var ikke klart. Men til høyla og i Gamla testamentet, teg boi av her i fengt Abrahams, og han tog teg vi, det stender i Efesus brevnen 4, 6-11. Og det stender også i Salma 9-3. Det var det 6-3, halv 9-3. Og han tok det opp i seg. Og tog stender til Jesaja 14 at helvete hever vakset seg sjálva. Seg sjálva i kventkjen, jeg vet ikke hvor. Hell hath enlarged herself. Og hver helvete? Og hjersta gjerraren sier Matteus 12. Vers 40 alltid, her loj. Og hjersta gjerraren en eldur og størst rum. Og ta Jesus tog til høylav som var i paradis, ikke
og helvete her som rujemær for. Lazarus var i favn i Abrahams, og det var plant, det var parallelt, tar seg noen annan, men i midten det var en jekv. Og det kunne ikke fære iver talar om, her ivre, så så det på annan, det var plant. Det var ikke her oppe, her nere. Det var plant åren. Ja, men nu, jeg vil ha ulike om hva det til nu, er å være hjemme til herren. Vi får ikke nyr etter. Det er høyla og frelst og det er får ikke nyr etter. Bant opp etter. Halleluja. Nå så jeg vil gjøre deg om krossen, ikke krossen, men krossens båskap, tekken og i hjärsta, så som så løyga mykje om nekka krosser stendet nekastane. Men du sagt, jeg har en kross her, og han ikke nekka jeg har ivetrykk ved krossen. Han verger ikke til i andan, i røver ikke. Guds ande bor her, tog at Guds ande bor i mer. Tog bor han i husen. Jeg har vi annars salva kvandorastav og sjøvnvarp og alt vi olje og halket hus i herren. Det gjør i hver hus som vi kom inn i. Her i Turska bygg vi her. Og ikke annet skal finne seg sted her, utan det som tog i eier kunne sutja. Det løyve, og gode, og vi gode. Halleluja. Krossens bådskaper. Halleluja. Ja, og gledebådskapen, hva han? 4 Korint 15. 4 Korint 15, fra vers 8. Herom fram til brøver, kunngjør jeg tikkum gledebådskapen, kvanne prætika i tikkum, kvarjun til døysen hava tidsi vi, og ui kvarjun til standa. Ui kvarjun, ui gledebådskapen. Hva det? Det standa ui trunni av gledebådskapen. Det som drar til hårst og tidsi vi, Kristus døy for døy. Det stender her. Vi kvarjun, vi gledebådskapen. Men ikke bare vi hon, men vi stand ui hon. Vi kvarjun tid døysene vera frelster, tid halda og minne. Minnast til, gøym og minne. Hva det prætika i tikkun? Just akkurat hva det Utan så til det var tro til åndsjes. Det blir til at tryggva til åndsjes. Hvis du letta gleppa, hvis du gløymer det, ikke gøymer det. Tøy at jeg avhende tikkun fyrst av öllum tea, som òsne tåg i møte, kvossi og i Kristus døye fyri okkara synder, samsvarande vid skrifterna, og at han var griven, og at han røys opp atur 3 dagen, samsvarande vid skrifterna, og at han var satt av Kefaset til Petre, så han av tom 12, til han kom i tjøkken lastar dyr, og at stitja honans køko, og at stitja stokken fiske, og ja. Etter det var han satt av oman 500 brødron og i senn. 500 brøver sa han og i senn, opprystnan. Og det var ikke som et spøkelse i hamfer. Det hukte inn her som han sa loik at jeg lidja. Han var jo deg, og tykk om han sier et loik. Han sa likam, heldur. Og da funnet han ikke. Kvoi? Det var en angel stod nir fra himmelen, og værmenner flyttet, og var som deier. 4 manna vakter stod og væra og vakta og Jesu grøv. Og døgndrift. Til Pilatus var bensje for at onker for å komme stjallan. Men så kommer en angel nir av himmelen. En angel. Bjarstur og ruttlar bort ur støynen. Han var så tungt at det skulle fløyre mansla ruttlarna støynen her. Og Jesus røys opp. Halleluja. Og ta i Maria og Johannes 20 kommer ut av hitjen av grøven ser han ikke. Men ser bare lyklein litt her for seg og svarta døgjen og en øren steg. Tog passer at her The Shroud of Turin, det passer slett ikke. At det er katolst bluff. Lukka som alt annet katolst Fra A til Z.
The shroud of Turin brenda. Det er ikke Jesus Kristi lykklæger. Jesus Kristi lykklæger skiftas til tvei. Ett til kroppen og et annet om høttet. Det sier skriften. Ja, så er det så. Så er det falskt. Forstått det, ja. Kanningar viser oss at det er bare fra 1300-tallet. Og hadde omkring gjørst det her som et snilt triks for å få folk å komme inn i den katolska kyrkju og sjåvande betale. Og neste betale. Katolska kyrkjan er en pengamaskina. Og at han der komme til Herren god dømer henne. Hon er ikke kyrkja Jesu Krist. Det er katolska kyrkjan og fargen heller ikke. Hon er ikke kyrkja Jesu Krist. Hon er kyrkja antikrist. Ja. Så heter gledebådskapen. Kristus døye fyrir synder okkara samsværande ved skriften her. Hver og ein krosse. Han var gjør det til banning, gjør det til synd okkara vegna. Fyrir okkom. Fyrir vi skulle bliva gjør til hver Guds rettvise. Og Jesus var Guds rettvise. Han var gjør det til synd. Ja, hva er det? Det er et ombyte. Ombyte til frelsan. Jesus tog mot plass og tog plass for å kjøpe okkom fri. Det stod her i Galaterbrevet 3:13. Kristus hever endurkjøpt, redeemed, kjøpt. Redeem. Kristus hever endurlost ossne. Endurlost okkom fra banning lauarinnar. Banning lauarinnar. Det er alt det som vi tar synda. Til tog lauen kom for at kalla synd for synd er synd. Men for at vi skulle vite at synd er synd, og suttja det, og være dømt som seg, så det er det er så. Fallende synd og gjerra synd, og er født og synd og gjerra synd, holdt fra at du videre pikkeløyden. Det er donka babsa lort enda fortelle denne kanna. Du er synd der fra at du i overhøver vårt nekka til du. Så er det synd der. Du er født og synd, gjeten er synd. Du måste være endurfødder til å bli frelstor. Endurfødder. Og det er ikke bare ved en nøyføring av sprinklan. Nei, du måste bli frelstor. Du måste være frelstor. Ikke bare det skal ikke bare sies om det. Og kyrkjan sier det. Prestor sier, nei, er du det? Da var du sjálfur. Er frelstor. Kvoi, du er trygg ved Jesus Krist. Han skal ha fullgjørende verk for meg. Ja, halleluja. Kristus hever endurløst okkom fra banning lauarinnar, verande gjørdur og en banning fyrir okkom. Til jeg skriva stendur, bannaver er kvørt han som har tre i hongur. Fyrir signing Abrahams måtte komme av høytningarnar, gjøgnun Krist Jesus, at vi måtte møtteka 48 andans. Gjøgnun trygg. 48 andans. Det er lyfti om at Guds ande skulle bygge i okkom. Det er lyfti som Gud er givet. Så Ezekiel, om man ikke har satt med ham, det skriver som en laure hjertetavler kjøte og hettler sin anda iver okkom. Og det er okkom nytt hjerte, og hjerte av kjøte, ikke et hjerte av støyne. Teka et støyne hjerte ur okkom. Det er det som er innskje fyrir mot farja land. Krossar, eller ikke krossar av hver fjall i fargen, ta legge en tjoi. Luthersk kyrkje, eller ikke luthersk kyrkje, det kan godt avskaffa luthersk kyrkjena. Men lett okkur halda fast vid sanna evangeliska trygg, kristna trygg. Lett okkur bara rutta kristendom vekk. Kristendomur til religiøsiteter. Men lett okkur få et frelst i fargen. Vi er en livande hjärsta og Guds anda byggvande tøymund i brøstet. Og krossens år, ja,
Till det dyra bärast av i hörst. Och så varst, ja men till att märka krossen här. Och särst du till, så det inte bara ett magiskt symbol, nej, det minnet om det som hände här. Och tog blev det dyra bart för där. Och det dyra bärast av märka för i ögonen för en tryggvande runt om alla hjörnen, det har alltid varit. För du i katakomberna i Rom, här som det förfyllt och kristna var, så du sagt krossar, det kristna har blivit krossens märke, alla tøyene, alla tøy. Kristen av ödlom flavörum har brukt krossen. Det han talar, han säger näka. Ikke til at han et kraft og et magisk symbol, vi det ikke her. Slett ikke. Det hva han minner okken. Det hva vi har gjort åno. Men jeg har krossar, hvis vi ikke gav vi han som døg av krossen. Hvis det falt ikke her blevet så høy at jeg ikke vil hava en kross av standa. Hvis det flertall ikke vil hava krossen av standa, så flertallet frafattelig og det tyverre Satans bøtten, og ja helvetes eld og vanto, og han sa hvordan hampelitet annars kunne være, og alt dette her, dytt. Satans bøtten lukkavel. Det bara sannløgjen. Kvoi? Det ikke Guds bøtten, hvis det heter Jesu Kristi versk. Det øyneste verset som nærkert gjørst, som kan endeløse det og frelse det og vaske bort ut dine synder. Så det Satans bøtten med turbokraft til verre. Det måste ikke være. Gav og valgsignaver. Jeg vil ikke ha det for i helvete. All døyles ikke. Ja, halleluja. Nei, så ja. Det nekve krossar til. Det nekve krossar til. Hetta en ankkrossur her, det sagt her. Hetta en sølgoda krossur. Og det gonger at til Egyptaland så sort. Det til sølordet, vost. Det sagt det her. Og det også det keltiska. Du sagt at det keltiska. Ja, her til døms at solen saman vi krossen, ja. Så også det ankkrossur. Hetta en maltesisk krossur. Hetta også vi sølgoda tilbjørna gjera til at det gonger inn i en mio. Det endurspeglar rundt noe mer. Det endurspeglar ikke krossens planka, at det endurspeglar et ljus som ser ut som en krossur. Og ta det kvært solen. Så hetta vi solen a gjera. Hetta vi svastika krossuren her vi okkulta kraft a gjera. Hetta en kraft som för att mäla och spänna eller mäla runt det. Hetta en sol-krossur vost. Ta där brukte solen till att mata vi. Men så tillbjöd östen solerna och hade det här till. Och så blev det till östen en symbol om solgoda tillbya. Nazistiska krossar. Hetta nazistiska krossar. Tar så ut, tar vi solgoda tillbjörna gera. Tar okkulter. Och tar gänga åter till Babylon och Egyptaland och tar okkulter. Men det ser ut som en krossur. Så här också en nazistisk krossur. Men han ser ut som Sigmunds krossur. Och kvart var Sigmundur. Och katolska drumpor. Han kristna ikke farger svøre. Anga Bibelen til velten hon, og prætika ikke Jesus Krist,
Hans kristna färjar. Färjar blir kristna är så kvar som år krossen så vill jag i färjun. Tar det blir kristna. Tar folk är blivit frälst och i färjun. När det är hänt, det är hänt så lojande. Ganska nek mer och mest i Asantotellen. Men är det inte? Ikke? Sagt vi her? Sagt han da krossen her? Hatt en selvgoda krosser, og vi har en svastika merke, og selvmerke rundt sagt at det hanger alt sammen at her. Og hvordan ser så en kristen krosser ut? En rattur kristen krosser? Så er det snær, som at her, två plankar, du sagt her, og en bøyneplansje, og så en skraplansje, her, øysene, og her. Sagt du? At en kristen krosser. Det er det som jeg har hengande her. Og det er det som jeg har her. Han er bøyner. Han er ikke noen prøyesluter. Han skal ikke pyntast, han er noe rævligt. Han talar om den rævliga deia okkara frelsare måtte i jøknum fyrir okkun, ta i han blå gjør det til sint okkara vekna. Så er det sin krosseren her. Hva er det her? Kvira malaver i LGBT-liten. Og hvor ser han ut som en selvgoda krosser. Hvor ser han ut som en nazista krosser? At det er ikke två plankar. Ja, jeg vet ikke. Jeg spyrir bare. Jeg er ikke med til at en krosser skal stande her, men det som undrar meg og skjelkar meg mest til at folk som er avvidande skal være i møte til at en krosser, at nekka krosser skal stande her. Til en krosser så eller så ber på om Jesu Kristi kross, særlig i en land som har sagt seg være Kristi og i 1000 år. Men mer har dømt best hvis han har gjennom formen her. Akkurat sånn her. Snøra bøyner. Har du teatron til Pettersson? Jeg vet ikke hva du er for en fyrer, men jeg har haft snevelen vidt her alltid. Det er ikke undra meg om du var en maur gjør tilbyr et eller annet sårbras. Et eller annet katolikker, jeg vet ikke. Men er altså en evangelist tryggvande. Og heit er den evangeliske krosseren. At være evangelisk tryggvande, ta er det evangeliet. Ta er det om krossar deia Jesu Krist. Vi forteller søvna, han bär en planka. Det var en plankje. Han bär tvör plankan ut av Golgata, og her stod lottrøtter stavene stod langt klarer her, så han bär tvör plankan. Og så ble han heisaver opp. Og ta han var heisaver opp, ta så det sålesnær ut. Og jeg stender her tilfeldigvis krossurin, allmun æra være, til et her i himmelen betre prus frambere. Så jeg ønsker til at for farja land at dit må elska krossen. Ikke av anstig for krossen. Ja. Det er alltid kjelkande. Folk skal ha anstig for at nekkar krosser skal stillast her. Men som sagt, stille en ordentlig kross her. Og en evangeliskan, bibelskan kross, som ser så løsner ut. Bøyner. Jeg gjør han ikke. Men så må være samklanger i falskjen og fyrir du i. Og det er noe, det er rettelig kjelkende, det ikke skal være samklanger. Men jeg vet at det er samklanger, mer enn hit. Det er bare alltid disse satans bøystene som rævas varst.
Satans bostene. De som samlar sig nu ut på Facebook og ganga hor i hor og samla underskrifter imot det at en krosser skal stande her. Det er ikke gjørst her hvis ein Satans kyrkja vil de hava ein vivenda krossa stand her, eller ein svastika merke, eller okkur rævlet, eller ein standmynd av bal, eller okkur sort. Så er det bare flent. Det er Satans bønn. Det er det som ikke tåler til at en kross skal stande her. Det er Satans bønn. Vi så ikke ødelikker ansikt. Det er avdukket til kun sjálv. Og så er det sannur kristendomur er omgående gjørst nøkrun anna enn godt. Det er ta i falskt spela komedium og gonger fram. Og da det ikke hever sannan substans atanfyre, så er det spott og en skam. Men det sanna finst, og det er det eneste som er satt. Det er det eneste tryggvin som er sånn. Det er det eneste, altså sånn kristen trygg er den eneste som hever vi god å gjøre. Bahaiar i førgen har vi ikke vi god å gjøre. Der har vi en god å gjøre. Men det er god til Hesa Heims, og til Lucifer og Satan. Jeg drømte det siste vikko. Fullt av folk i førgen Jack etter en sama ved og ta tilbau saulena, litt og hender opp, og kallar seg, det søtte til å være tilbjærer av gode. Men Jesus vil det ikke høre om. Det er ikke god. Og det kom oi heldur til himmels, det er ikke av et liv, det er under synd, det er skuldnare til Guds, til at det skøyt ikke om hansara, nøye og fyrtjeving. Så det er ikke bare noe som man tenker imot det, utan å brøytast. Tenker du vel imot det, så er det et nytt menneske. Du har ikke tenkt imot det, før du blir en enderfatter. Og du tenker ikke bare imot det, bare sånn som en idé, eller hypotetisk, eller i teoriene, eller i teologiene. Du tenker imot det, honom, Jesus Kristi. At teka imot glede bådskapen til du høyrer han, det er til at du blir kattlaver, og du sier ja. Men det er ikke ja til en idé, eller en ideologi, eller en religion, det er ja til en person. Den personen er Herren Jesus Kristus. Så jeg sier bare god signe teg og i fargen som takker imot det. Og til henne, til som herda det kunne heta krossens merke, til det blinda i. Det er øyla syndet det kun, og til det er under forbanning, og til øya, tog verre helvete jo anto. Og det kunne flenne etter nu, men øyne det flenne det ikke mer. Da kommer det til å vite det. Og tar godløsninger som er gjenger undan det, tar langt i helvete. Og tog verre. Her sendte til fullgjørst, før skal King James. En ordentlig krosser. Svart du her? Før skal King James til fullgjørst. Trust jeg til, 13. oktober 2014 til fullgjørst. At onkel ljøvføler som er av fjerna. Såst du det? Det er altså her. En ordentlig krosser. 2 plankar. Anki Egyptes selvgoda tvatt. Anki nazista lorst. Nei. Så tid som arbeidsfjæsne her, tid som vil ha krossen opp, til arbeidsfjæsne her gav idé. Og stål i æsne her, jeg kan ikke være med til at øyne for krosser, om det er en falskur, han løy i tanken til krossens bådskap. Men til krossens bådskaper, ikke bare krossens bådskap, men bådskapen om
Guds lam som døye av krossen. Fyre te. Så du ta blodet til lov, ta for det sammenheng. Det skal være lov, det skal være sammenheng. Det skal være en hold. Og at han var griven, og at han ble røst opp etter 3 dager. Det er ikke bare til at han døye. Og ikke bare til at han døye, men at han døye fyre okkon, fyre okkara synd. Og at han videre ui hånden og tryggveisen her, ta det sånn at han ble gjort til synd okkara vekkene, og vi ble gjort til Guds rattvise ui hånden. At det døyra barst. Krosseren mer sera døyra bærur. Her en krosser her, sier du? Borgargærer i Mykinesse. Stendur en krosser og en stein her. Hatter en kristen krosser. Hatter en kristen krosser. Jeg vet ikke hva det er. Hatter en rett kristen krosser. Jeg halte at det er oasan lokshort. Nå, så jeg vet, hvis du ikke vet det, er krossens bådskaper og tog østene krossens merke rist rattelige djupt og i førja folk, og til ønsken ankrosser. A-N-K-H. En ankrosser til et egyptisk gandamerke. Så du alle krossar lyser nekka rævulitt, men okkara krossur fyrir okkun minner krossmerke okkun og ter rævelige som hente sine gods okkara vegna. Tui koppast det og et rævelig ting bløv til nekka vekkust. Han blei gjør det til banning okkara vegna, gjør det til synd okkara vegna. For vi skulle få signing, vi skulle få rattvise. Bare vi trygg. Einfalt. Og til å nøye, og til svara godt. Svara godt. Og hvis du ikke sørst til og kan nikka, så er det du har ikke sett det enn. Du eier blinda til verre. Men hva signan øyde? Jesus elskar det. Han døy i øyne for det. Og du kanst vende bøna god nøye, og gerast eit Guds baden. Vi har kommet under Jesu Kristi blau, vaska av hans blaue, denne synder vaska jeg bort, fylltur vi halka andanon, ta hev du luiv, ta hev du sælo, ta hev du fri og sanna glede, og evet luiv. Og alt dette gjør skal gongt av så, gongt av vil, gongt av møte. Det er som så, det er ikke det som alt vippar av. Ok, nu har vi tropløygar, og ja, du har nekka døyra barsta løyka vel. Du har alltid framtøy, du har alltid vevn, alltid. Og han sa kvæt hendur. Ja. Tøy krosseren sera døyra bærur. Så det er det. Jeg har alltid færdig å si mer, jeg har sagt den rikvo. Amen.